Morn, morn, folkens. Erling her. Og i dag så tenkte jeg å gjøre den der første episoden av serien min, der jeg skal ta og spille med et våpen og gi feedback på hva jeg syns om det, og ja, spille en match med det våpenet også. Så kan dere kommentere hvem våpen dere vil se jeg skal spille med. Det kan være fra Battlefield 3 eller Crysis 3. Da kommenterer bare våpen og attachments og perks. Så skal jeg spille med det. Så kan vi ta denne og kalle den for serie. Så på den så skal jeg spille med et våpen. Så i dag så tenkte jeg å spille med Kovolt, Iron Sights og ikke noe Under Barrels eller noe sånt. Og med Hammer. Sånn. Nei, Majestic 6 med Assault Scope. Og Frag og Retriever. Armor Transfer og Weapon Pro. Nei, vi skal ikke. Maneuverability. Maneuverability, og ja, ok. Så den klassen her skal jeg da bruke og spille en free for all match. Match heter det jo. På museum. Og jeg vet ikke om jeg har sagt det, men dere må sjekke ut Fredrik Syver sin kanal. For at jeg fikk låne Crysis 2 av han. Fredrik Syver, altså. Han har ikke noen videoer nå, tror jeg. Jeg tror han satt alle til privat, men han driver med COD og ja, gaming, da. Ja. Yeah. Museum Deathmatch. Serie. Kovolt. Da kjører vi i gang. This is all out war. Watch your back. Skal prøve det litt engang. Yeah. Ja. Det er altså live commentary hvis det ikke. Går det bra? Det her går bra. 4-1. Så du er av Incinerator-ting. Den er bra. Jeg har altså Retriever, så jeg slipper å hente Dogtag. Våpen. Kovolt. Og så er det altså dobbelt XP weekend på Crysis. Så jeg har fått, jeg har levelet over 30 leveler. Jeg tror jeg var level 5, ja, når helgen begynte. Nå er level 40. Igjen. Så. Wet gamer. Ja. Yeah. Armageddon. 1771. Og jeg og Fredrik, vi skal prøve å få til noen G-coms på Crysis. Så stay tuned. Ja. Så man kan spille stealth, og man kan rushe på Crysis. Og jeg spiller da ikke så mye stealth, jeg rusher
starten. Men jeg sikkert noen som vil at jeg skal bruke Predator Bow, og da må jeg spille litt mer stuff. Nei. Jeg likte ikke den der... den der pistolen min. Ikke hva den heter, ja. Der. Det ble liksom litt for mye zoom. Det var litt for lang reload til den her, så hvis jeg ikke hadde hatt fast weapon pro, så hadde det gått ille bra, da. Nei, andre plass. Contact, east wing. Og den serien her tenker jeg har også blitt sånn innmellom denne tid, så det blir ikke noen fastball, tror jeg. Kanskje etter hvert. Radar uplink established. We'll see. Snap. Ok, vi må prøve å stjæle den der fingeren, eller stingeren, eller stingeren, eller stingeren. Den er så kul, og den er sjukt overpowered. Vi må hoppe opp på den, og så må vi dra ut sånn. Nå ligger vi på første igjen, så jeg... Swarm deployed. Nei, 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 nei! Wow! 2 health, ok. Ja, jeg trodde han var AK, ja. Luringen. Nei. Ja.
En kill til, og så har vi vunnet. Du fant ut, når man nå level 50 som er max, så kan man prestige på en måte. Sånn der som heter reboot, nanosuit eller noe sånt, og begynner man på nytt, tror jeg. Så... jeg tror ikke jeg skal gjøre det med en gang, jeg tror jeg skal... få meg alle tingene til våpen først. Men se her, ja, vi vant! Kobold, men ja, jeg tror ikke Kobold blir favoritten av den. Jeg synes den ble litt ikke så accurate etter man hadde kjøpt en sunn. Og det tok alt for lang tid å reloade, selv om jeg hadde Weapon Pro. Det er det der, og... den skadet ikke så innmari mye, tror jeg. Jeg har en følelse av, men det var sånn, ja, passe. Ja, kommenter hva dere vil at jeg skal bruke, enten BF3 eller Crysis 3, så skal jeg få til det. Tusen takk for at dere så på, og...